Kveldens gjest her som vi så takknemlige for å ha med oss. Olaug Bollestad, må du komme opp her? Ja, det fortjener en skikkelig applaus. Vi kan sitte et lite øyeblikk. Okay. Vi setter oss et lite øyeblikk før vi skal slippe deg løs. Jeg har sovet hele kvelden, jeg. Du, vi møttes jo på, for en stund tilbake. Fikk se deg stå ved julegryta, vet du, midt på Karl Johan. Og da var jeg ikke sen om å kjødrenge inn til siden der. Du bare parkerte bilen på siden seg, så det var. Og han sto og sveiv. Og jeg hadde noen vakter med, de lurte på hva det var. For å si det rett ut. Ja, for å si det rett ut. Jeg skjønner at jeg har bodd I Roma en veldig kort periode, og det liksom gjør at der lærte jeg å kjøre bil, vet du. Ja, det skjønner jeg. Ja. En med kjøring der, kanskje. Olaug, det var så fint at du ville komme og sette tid, og vi skal få deg ut så du rekker flyet ditt. Ja, det går fint. Men når vi tenker på liksom det vi snakker om nå, da, vi snakker om troen, overleveringer fra generasjon til generasjon, og vi vet at troen viktig for deg. Hva betyr troen for deg som toppolitiker? Troen for meg hele livsgrunnlaget mitt. Jeg kan ikke tenke meg et liv uten. Så jeg på en måte, enten dagene gode eller dagene vonde, så det det som bærer. Og det det som har gitt meg friheten til å være meg selv. Jeg har liksom ikke noe å gjøre meg til etter. Fordi at troen den som bærer meg. Det den som også har gitt meg verdi som Olaug. Fordi jeg tror på en som har skapt oss, og som sier at vi like mye verd. Og da om vi har noen ekstra bilringer, eller ikke har de ekstra bilringer, så det vanneri. Og, ja, det vanneri. Hva var det? Vanneri. Det betyr, vanneri. Det gjør ingenting. Det gjør ingenting. Det gjør vanneri. Ingenting. Vanneri. Wow. Men jeg har tenkt, det var ganske sterkt, synes jeg, når du snakket om det å levere over troen. Det ble egentlig ganske alvorlig for meg, fordi det jo å gi videre det du har fått. Og det jeg som landbruksminister, det sier jo alle bønder om, skal levere garen videre I en bedre stand ja. Enn den vi overtok selv. Ja. Og da blir spørsmålet til meg ganske alvorlig, hvordan har jeg overlevert troen min til ungene, og jeg har et lite bilde der. Mm. Fordi jeg holdt på å miste mannen min I 2000 og fikk en type hjerneblødning. Og hun eldste jenta vår da, hun var ikke gammel, hun var født I 88, så hun var 12 år. Og så hadde hun kommet opp til barnevakten, eller de som passet ungene, så hadde hun sagt, Jesus, det var første morgenen, Jan Frode, som mannen min hette, sko på operasjonsbordet. Jeg utdannet intensivsykepleier, så jeg visste 75% dør momentant, 20% overlever, men blir ødelagt I hovene, 5% overlever uten mein. Du vet hva meiene? Skal jeg forklare det også? Nei. Jeg bare så du var litt spørrende I fjeset. Og da hadde hun kommet opp, og så hadde hun sagt til hun Synøve, som da passte de første natta, Jesus har sagt til meg I natt at pappa blir friske. Og da husker jeg, og nå ble jeg litt rørt, for da husker jeg at jeg tenkte, uansett Gud, så må du for hennes tro sin del
gjør at hun opplever at hun ser troen, selv om hun en liten jente. Og jeg har fått stor respekt for ungers tro. Og jeg har fått stor respekt for og syke folks tro. Og anderledes folks tro. Og han ble frisk. Eller sønnen sier, de må jo skrudde et par skruer feil, mamma. For han liker jo plutselig fotball. Og det gjorde han ikke før. Men så de har skrudd litt hardt en plass. Men det poenget med at dotteren min opplevde det, og så opplevde jeg en ting til, og det var at ungdommene, for vi snakket om disse mobilene, og de er jo egentlig gyselige for oss som morer, for det kan være i veien for ungene våre, men samtidig kan det være en gevinst, for vet dere hva? Folk, ungdommene, de lagde jo bønneringer de, verden over, for to. Altså en familie på 6, en mor, en far og 4 unger på Litle Ålgård. Og så ba folk for oss verden. Det er kristenlivet sin betydning i samfunnet. Og den må ikke vi misse. Og det betyr at noe av det som dere gjør her, vi har ulike oppgaver, men summen av dette er like viktig. Og det betyr at vi trenger mer enn noen ganger i 2020 at kristenfolket skjønner betydningen av å be. Uavhengig av hva stilling vi har. Og jeg kan røpe dere det, at når jeg skal ha noen vanskelige saker i Stortinget, da har jeg noen gamle, hun ene er 86 år. Og jeg sender disse, jeg har 5 stykk, så jeg sender melding til og sier at i dag trenger jeg at dere ber for meg. Og de gjør det. Og så sender de tilbake igjen. Hvordan gikk det? Du vet, at vi kan bruke de her, den digitaliseringen veldig godt da, også. Det er svært viktig. Og du har jo kommet sånn skikkelig vinden da, på sosiale medier. Det har jo, vi vil jo si at det har tatt helt av, egentlig. Hva skjer? Ja, hva skjer? Jeg vet ikke helt hva som skjer. Det var så enkelt at jeg hadde vært i Tromsø, og så hadde jeg med meg en rådgiver fra departementet, og så hadde vi hatt med oss han som min statssekretær. Jeg har en flotte statssekretær som sitter der. Hun fortjener en applaus. Og de gjør jo, er jo med å gjøre at vi andre kan bli litt gode. Men hans statssekretær, han trodde jo ikke at jeg hadde vært ute og reist alene før. Så han hadde jo prøvd å fortelle meg at du må kjøre sånn, og så må du ta til høyre i rundkjøringen før du kjører inn på flyplassen. Ja, det sa vi, sant? Og så når vi kom til flyplassen, så hadde vi litt god tid, så tok jeg bilder av et kart. Og så sendte jeg til han, så skrev jeg, vet du hvor vi er? For jeg hadde jo sett den prikken en helt annen plass. Og så kom det først en melding. Du er jo langt av sted. Og så tok jeg det litt mer opp, og så sendte jeg et nytt, og da ringte han. Og så fant jeg ut, når vi satt der, da hadde jeg jo tullet litt, og så sendte hun rådgiveren i departementet, du, jeg har en Instagram-konto, men jeg vet jo ikke hvordan jeg får på bilder. Og så viste hun meg en plussknapp. Og så var det bare sånn. Noe mer her. Jeg har ingen strategi. Jeg bare er meg selv og tenker at det får det være. Altså, har vi noen bilder? Kan vi få opp et par bilder her? Ja. Ja, men det er jo galt komisk. Jeg skulle jo ha... Det var jo noen som trodde at jeg hadde en plan. For dagen... Hør! Dagen etterpå så skulle jeg med denne fykevingene, da skulle jeg altså på fjørfelaget. Ja, nettopp. Men du nevnte jo mannen din. Ja, nettopp. Ja, der sov han på gulvet. Han datt i midten av stolen og bordet. Ja. Men det er jo sånn livet er. Ja, jeg skjønner.
Det der var en fredag. Ja. Så Mr. Larkins, han synes dette helt greit. Ja, han gjør det. Altså, for å snu litt på dette da, det med et helt vanlig familie med egentlig sømmende. Og det har vært egentlig ganske viktig for oss, at vi en vanlig familie. Men vi flyttet inn, nå skal jeg være litt seriøs, men vi flyttet inn på Ålgård. Vi fikk tomter på loddtrekning. Og når vi fikk den tomta på loddtrekning, vi kjøpte den altså, men vi fikk, det var loddtrekning vi skulle få den av. Så var vi de siste som bygde der, og så tenkte jeg, når vi hadde bygd der, at her det jo mange folk i samme alder. Vi fikk bare det år hans sønnen var født, i 93, det var 17 gutter på en liten kvadrat nesten. Og jeg tenkte, vi har jo ikke bygd dette huset bare for oss selv. Vi må gjøre noe med det. Så jeg gikk ned i menigheten, og så sa jeg, jeg har en mann, han Larkins. Han har 10 tommeltotter. Han kan ikke gjøre noe ting med spiker. Og jeg har penger, og jeg har material, men kan noen hjelpe meg å innrede kjelleren? Fordi jeg ønsker å ha en barnegruppe i kjelleren, og en mor-barngruppe i kjelleren. Og de kom, og vi har hatt mor-barngrupper og barnegrupper i kjelleren i mange, mange år. Og alle englene som henger rundt av sånne ullengler og julekrupper med doruller og sånn, det har vært viktig. For det var viktig for oss at det huset ikke skulle være så fint at det ikke var plass til folk. Og når disse guttene da ble 16-15 år og begynte med mopeder, så rydde vi ut alt i garasjen, og så var det bare mopederen i der. Bilen fikk stå på utsiden. Og jeg husker en kveld i 11-tiden, så hørte jeg, fyr! Da brant der. Da var ikke i garasjen, men da hadde de noen startgreier ute. Og så hadde de holdt på disse guttene, men så tenkte jeg, hvis vi ikke har plass for det. Og så det denne bare overkroppen som du viste til. For vi går litt sånn hjemme. Og så var det en gutt som kom inn en dag til oss, og så sier han, Olau, får jeg også lov å gå i bokseren her? Ja, det får du lov til. Her får alle gå i bokser. Og det var, jeg tror han var så opptatt av at hjemme hos de var der så store krav. De skulle være så skikkelige at han syntes det var litt befriende. Jeg tenker jo ikke over det helt ærlig talt. Men for noen er kanskje det litt spesielt, men for oss så tenker jeg, vi får være som er. Og så skal det være rom for oss i det. Du, vi er veldig glad for at du er i toppolitikken i Norge. Takk. Vi skal slippe deg løs her, til å så bare tale det du har på hjertet til oss. Men jeg har lyst til å spørre deg en ting til. Hvis du ser inn i tiåret vi har, som ligger foran oss, hvis du skulle tenke liksom, hvilke saker er det du ser som du virkelig er verd å kjempe for i tiden som vi går i møte med? Da har jeg to som ligger nå, akkurat nå, men som jeg mener vil være avgjørende fremover. Den ene er troens plass i samfunnet. For meg, vår barne- og familieminister og trosminister leverte en trosmelding med en mindretalsregjering. Og den er ganske viktig, ikke ganske, men den er vanvittig viktig for oss. Hvor store skal menighetene være for at de skal få statsstøtte? Skal staten kontrollere menigheten for å gi statsstøtte? Altså, det å ta et samfunnsperspektiv, liksom at alle norske lover skal gjelde. Forstår dere hva jeg mener? Altså, vi glemmer ut hva troens plass er. Dette, folkens, dette er mye viktigere enn vi tror. Og det trenger vi at alle på tvers av menigheter ber om komme gjennom Stortinget. For det handler om troens vilkår, bondplanken, som vi har bygd samfunnet vårt på, og som jeg mener vi vil tape mye på ikke å bygge samfunnet vårt på. Så det er en oppgave jeg gir til dere.
og oss. Den andre saken jeg tenker på, det en sak som jeg som intensivsykepleier tenker det noen gode ting, og så det noen ting som ufattelig krevende. Det synet på mennesket. Bioteknologiloven bra på noen områder. Vi hadde aldri hatt den kreftomsorgen hvis vi ikke hadde brukt kunnskap. Men når vi begynner å tukle med livets begynnelse og livets slutt, fordi den også synet på aktiv dødshjelp blir jo i livets slutt, så har vi satt oss i Guds plass. Og det mener jeg ødeleggende for synet på mennesket. Og da kan vi gå til salme 8. Og da kan vi gå til Bibelen og skal vi se hva plass har Gud gitt mennesket. Og så går vi hen og graderer og degraderer. Etter egenskaper, sykdommer, kromosomer og alt det som er. Da det ikke løye at det blir et krav på utseende, på en ytre ting, hvis vi graderer mennesket etter dette. Dette vil endre verden, tror jeg, hvis vi endrer synet på mennesket. For da blir hele mennesket degradert. Og så blir dyr og mennesker til slutt like. Og da har vi en annen posisjon enn den Gud har gitt oss. Å, dette så bra. Dette... så bra. Nå bare, vet vi at du skal rekke et fly, men nå bare gir vi deg tiden du har igjen. De kan kjøre med blålys, de får kjøre med blålys. Nei, bare tuller, de skal kjøre det. Så må du bare ta her. Ja. Jeg bruker den. Jeg skal stå, men jeg må stå litt sånn. Ja. Mitt problem at jeg står jo aldri helt rolig, så jeg skal stå på talerstolen på Stortinget, så må jeg holde meg fast i talerstolen. For da må jeg stå rolig, ellers må jeg sette meg. Jeg har lyst til å være litt personlig. Nå er det masse kvinner, jeg ser det er noen menn også, som skal ta seg av alt det tekniske og fin musikk og sånn. Dere kan høre etter dere også. Men for det første så jeg vokst opp i en heim hvor far ikke var kristen, og mor var kristen. Mor var frelsesoldat, derfor så var det viktig for meg å stå på frelsermenn si julekrybba. Men mor mi ble veldig syk når jeg ble født. Hun fikk fødselsdepresjon, og det var skammelig å snakke om. Sånn at jeg ble jo egentlig problemet for at hun ble syk. Og det gjorde at jeg fikk et veldig ambivalent forhold til min mor. Og jeg skjønte ikke at hun var syk. Jeg fattet det ikke. Så jeg prøvde å, i håp om at du skulle se, for nå har vi mobilen som gjør at vi ikke ser. Men mor hadde sykdommen i veien som gjorde at hun ikke så. Og jeg skjønte det ikke som ung jente. Og det gjorde at jeg hadde mange spørsmål. Jeg jobbet egentlig fra jeg var 5 år med å selge aviser, for jeg forstod tidlig at jeg hadde dårlig råd. Jeg selgte aviser, jeg passte unger, og når jeg gikk i 6. klasse, som nå 5. klasse, femte klasse, så begynte jeg på butikk. Og i delikatesse, så kan jeg lage pannekaker med bacon og grilla kylling og salater, for det gjorde vi jo, og vaste i butikken. Men når jeg var 14 år, så begynte jeg å gå på bedehus. Jeg kan aldri være på et bedehus i hele mitt liv. Jeg hadde gått på Frelsermenn og blitt juniorsoldat i håp om at mor skulle se meg, men hun kunne jo ikke det. Og så, når jeg da kom på bedehuset, da var jeg skikkelig ungdom. Da hadde jeg boots, utvasket fløyelsbukser, flanellskjorte til far min. Under der hadde jeg sånne undertrøye med sånn netting og nærmene. Dere vet ikke hva jeg mener da. Sånne som jeg hadde farget i maskinen. Lilla. Og så hadde jeg sa så mye krøller, jeg hadde for sikkerhets skyld tok en kruspermanent i tillegg. Og så satte jeg meg på bakerste benk. Jeg kunne jo skremme skrubben. Og så, når jeg satt bak der, det var årsmøte, og jeg så bare hvite sånne blanke isser og grå kranser rundt, så langt øya kunne se.
Og så begynte de å snakke om ungdommer og ungdommens plass, om ungdommene var gamle nok til stemme når de var 18, for de hadde akkurat tok en der stemmealderen da, fra 21 til 18. Og jeg synes de sa så mye dumt. Så bak om ordet fra bakerste benk. Og gikk frem og sa hva jeg mente. Hvis dere et eldste råd som skal bestemme ordentlige spørsmål, så kan jeg visste jo ikke bedre, vet du. Et eldste råd som skal bestemme åndelige spørsmål, så kan jeg gjerne skjønne med hver 21. Men hvis jeg skal bestemme musikk, hvordan ungdommene skal ha det, og hvor lenge vi skal få være her, og om vi får lov å selge hamburgerer, for det diskuterte de, for det var ikke helt lov for fotball å selge det, så er vi gamle nok til matten. Og så satte jeg meg. Og jeg lagde et mirakel. De reiste seg og sa, du kommer fra et halvkristelig hjem. Har ikke noe du skulle ha sagt. Og jeg kunne altså da gått ut igjen. Men det var en mann der, som heter Georg Jakobsen. Han la armen rundt meg, og så så han meg i øynene, og så sa han, gysla godt sagt. Og så var det en dame der. Hun hette Ingeborg. Og alle skulle hatt en Ingeborg i livet sitt. Ingeborg var ikke en hippe dame. Hun gikk 3 meter bak David, det var mannen. David klippte ned, det var ikke spesielt fint. Og hun var aldri på plattformen. Aldri på plattformen. Aldri. David var alltid på plattformen. Men Ingeborg tok tag i Ole. Hun var ikke redd hverken for kruspermanenten enn bootsen. Hun tok tag i Olaug. Ingeborg ble min redning. Hun åpnet hjemmet sitt. Det var ikke et hjem med tøffe sofa og kule stoler. Det var et stort spisebord. Det var en divan. Vet dere hva divan er? De voksne her, vet dere. Men det er en sånn en sofa uten rygstø. Og så er han skjev i setet sånn og sånn. Så vi skal kunne ligge mest som en innebygd pute bak. Der kunne jeg hvile, og så hadde hun lagt noe som heter jødekager. Forferdelig ord. Men det fordi det ingenting godt i de. Det er bare smør og egg, og noe så gyselig med hornsalt. Så jeg hadde jo ikke nasaspray på 3 uker. Når jeg gikk inn til henne. Og så sitronbrus. Og Ingeborg, det var ikke så nøye med hverken jødekagene eller sitronbrusen. Men Ingeborg, hun hjalp meg. Ingeborg fortalte om mor. Ingeborg fortalte om Jesus. Ingeborg utfordret meg til å ta utdanning. For det mente foreldrene mine var litt toskerskap. Vi var gode folk uten utdanning. Men jeg hadde så lyst. Og så sa, gjør det, Ole. Gjør det. Og jeg skal støtte. Ingeborg, når jeg satt på butikken i kassen, og jeg visste det var et mirakel hjemme, så så jeg rett over veien. Så tenkte jeg, jeg kan springe til Ingeborg. Ingeborg ba for meg i alle år til hun dø. Ingeborg sendte en andagsbok. Jeg vet ikke om jeg skjønner når jeg leser den enda. Hun var et Rosenius i andagsbok. Hun var så tjukk og kjempestore. Hun hadde store bibel. Hun var galsvære. Det var ikke poenget. Men Ingeborg hadde en baktanke med å gjøre det. Hvorfor sier jeg dette til dere? Dere samler som damer. Er det noe unge folk? Er det noe samfunnet i Norge trenger? Så er det mange Ingeborger som åpner opp hjemme sine, som snakker med folk, som tar kjøkkenbordet ut. Og som viser folk en arm som er sånn, og ikke en arm som er sånn. Fordi vi trenger å vise Jesus igjennom å leve liv, så folk forstår hvordan de skal være med å leve. For det hjalp Ingeborg meg med. Og nå har dere en gyllen anledning med bare damer i hele helg. Bruk anledningen til Finn. Hverandres Ingeborger. Og del livet, og del det sant. Vi trenger ikke gjøre oss til, det trenger jeg aldri hos Ingeborg, og forstod det likevel. Og så sa hun, er det helt sånn?
Fordi jeg tror at det beste å snakke ærlig om livet. Og så samfunnet sånn at jeg tror, jeg skal passe klokka, jeg tror på et samfunn som bygges nedanfra og opp. På samfunn som bygges med rundt kjøkkenbordet, rundt heimene. Derfor så viser jeg så gladelig at jeg glad i Jan Frode i dag, enda mer enn jeg gifta meg med han for 34 år siden. Fordi vi trenger å vise at ekteskap og familie er også viktige bidrag i samfunnet. Og derfor så må vi også vise og være stolte over at vi faktisk tror det det beste for samfunnet vårt. Og derfor så det flott å ha sånne kraftstasjoner som dette. Men også å være ute og gi armer rundt folk så de lærer Jesus å kjenne. Lykke til.